Aure sentrum har opplevd store forandringer med mange utbygginger i de siste årene. Et eget sentrumsprosjekt har også vært gjennomført. Aure helselag er noen som har tatt tak i sentrumsutviklingen på sin måte. Vi ble med en Stein Brage Rånes i helselaget for å se på et turstiprosjekt som de har satt i gang. En sti som skal tilrettelegges for alle, og som skal ha det vi kaller for universell utforming. Altså, det ligger jo en sti i dag også rundt kirka og rundt kirkegården. Men den har grodd igjen mye da, og ikke ble tatt skikkelig godt vare på. Så var det at i denne berømmelige sentrumsplanen som det var jobbet med, og noen konsulenter som for her for 2-3 år siden, så kom jo dette temaet om sti rundt kirkegården fram igjen. Men den sentrumsplanen som var laget da, den ble stilt omkring, det har ikke skjedd noe mer. Så var det i Aure helselag at vi begynte å se på muligheter for noe aktivitet, noe tur, trim muligheter i nærområdet. Og da kom vi frem på den stien som faktisk var jo planlagt en gang. Så det har vi nå døpt til helseløypa. Vi tok det opp med kulturetaten i kommunen på et dialogmøte for 2 år siden. Og nå er vi i gang med å planlegge. Vi har planlagt for så vidt ferdig. Og driver og søker midler nå for å få bygge opp en helseløype rundt kirka vår. Helseløypa strekker seg fra pumphuset nedom gamle Snøkkvik og helt opp til Flatelva at med Aurbuslettet. Langs løypa er det mange fine plasser, som også Øvre helselag skal prøve å friske opp litt i forbindelse med denne turstien. Ja, da, det er det som er så fint med det her, at vi får muligheter til å utnytte alle de flotte fasilitetene som ligger langs sjøsida og langs elva i Øvre sentrum. Det er mange som har snakket om dette her i flere år, og nå skal vi rydde opp resten langs elva oppover mot fossen. Vi skal tynne ut skogen, vi skal renske ut en del av skogen opp imot fossen i elva også, slik at den kommer frem. Og så kan en da gå inn på Aure Arena på uteområdet stadion, eller man kan fortsette oppover til, som du sier, til Flatelva og Aurbuslettet. Og så er det også muligheter til å gå inn og via, som mange folk gjør, går stormyra rundt, eller du kan gå opp din stien hvor det er gapahuken som skolen har, og komme oppover i øvre delen av Aure sentrum. Og i hele området her er det, har Aure helselag satt opp benker, kan vi se. Og det er noe fint å sette seg ned og kvile litt og se på hva fint vi har det også. Ja da, og vi har til sammen så har vi 10 benker nå vi har satt ut helt nede fra sjøkanten, oppover langs elva og veiene. Og vi ser at folk ut og går og koser seg, og det er så trivelig å se at folk setter seg ned og ser seg rundt og ser hvor fint vi har det i området her. Og på området at med kirkegården her også, så planlages det også et sanitæranlegg, er det ikke sånn? Jo da, det arbeidshuset som de ansatte på det med kirkekontoret har, der har vi vært så heldige og fått et samarbeid nå, hvor vi får inn toalett i det bygget. Og det er jo fra før et sakten på helgetid med toalett i Øvre sentrum, og dem som da kommer på kirkegården for eksempel og skal stelle graven til sine. Og så har vi da det prektige kirkebygget vår som jeg tror alle i området her har et stolt forhold til, som vi også vil få se mer til når vi går denne løypa da. Og på onsdag nå, så arrangerer Øvre helselag i lag med mange andre helselag også, noe som kalles for hjertemarsj. Fortell litt om den. Nei da, det er hjertemarsjen, det er vi med på hvert år. Vi prøver å legge den marsjen til forskjellige plasser. Vi har vært ute på Dromnessetra, vi har vært ute på Støttepunkt, og vi har gått forskjellige andre turer. Men i år så legger vi hjertemarsjen med start på de nye omsorgsboligene i sentrum, og så skal vi vise frem så folk skal få gå den som skal bli den nye helseløypa. Og se hvor fint det egentlig blir her, og se det nå, og så kan vi da se neste år når dette her er ferdig. Og det gleder vi oss til. Det gleder vi oss til, og vi har quiz, vi har kaffe, vi har mye god humør og god stemning, og en sosial prat underveis om onsdagen klokka 6.